Gratulerer, da! Vel blåst! Hvordan var dette her, Isabel? Vondt. Vondt, ja? Ja, men det gikk fint. Jævlig godt det var overstått. Merete, hva syns du? Du ser helt strålende ut. Du har rytme. Du har en veldig flott intensitet i fokuset ditt. Men jeg syns at det er litt sånn ubevisst i bena dine. Du har litt mer å gå på. Du må stå på egne ben, stole på deg selv og gi jern og beste partner, så du må virkelig jobbe sammen med Benjamin. Ja. Tore? Ja, jeg syns at dette var en veldig fin jakke, Benjamin, forresten. Du hadde en veldig fin start på begynnelsen. Du hadde en veldig attitude. Du er vant til å posere. Du er vant til å ha de der. Så alle de der punktene i musikken som du stopper og viser takten, og er med, det er veldig, veldig kult å se på. Så jobb mer med det, og den stabiliteten som vi snakker om, så tror jeg dette her kan gå veien. Ja, takk. Hva tenker du, Isabel? Du var redd for at du ikke skulle klare å komme deg på parketten i det hele tatt i dag. Ja, jeg er veldig, veldig glad for at det gikk så bra som det gjorde. Det tror jeg du skal være veldig fornøyd med. Jeg tipper publikum også syns det var ganske imponerende. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. In the beautiful sea, I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of some hate. I saw the life inside you. Isabel og Benjamin i en rømba! Merete, hva syns du om rømbaen til Isabel? Altså, først og fremst så ser du ut som million dollar, det må jeg bare si. Når det gjelder rømba, så har du fått en av de vanskeligste dansene, hvor innholdet er, liksom, det er kjærlighetsdansen nummer én. For det første er det connection mellom dere to, som skal være, liksom, skal være som om det ikke er noen andre i rommet. Så tett skal det være. Så er det den seigheten og veldig bruk av sparrel og rygg. Og da må du stå støtt på dine egne ben. Du sa selv at du måtte jobbe med senter. For meg så manglet mye av dette nå. Så det var mye kontroll som var borte i rømbaen din. Tore? Jeg syns du har et fint uttrykk. Du er flink til å liksom ta oss med på det. Jeg nevnte så vidt sist at du er god på posing. Hver gang du liksom står stille, så bare ser jeg hele deg. Da er du så med på det. Så jeg vil gjerne at du tar med deg det inn i det også. Så vil jeg gjerne at Benjamin skal tvinge deg til å stå en halvtime i planke hver eneste trening. For da kommer du til å få det selv til å få kroppen din på plass. Men det syns det så sensuelt og deilig ut. Jeg likte det.
Ja, Isabel, er det noe å ta med seg? En halvtime i planke hver dag? Men du vet, det som veldig ironisk at vi faktisk trener core hver trening. 10 minutter før vi begynner. Ja. Det er veldig bra. Hva tenker du? Men det viser tydeligvis ikke. Hvordan får du ned i bena? Det kommer til å komme. Du, hvordan har uka vært for deg med tilbakemeldinger og ribbein og alt som er? Det har jo vært mye, men jeg tar absolutt med meg det dommerne sier, og det er det samme som Benjamin alltid sier til meg, så jeg må bare få det inn, og forhåpentligvis får jeg det inn til neste uke. Bra jobba! Ja. Ja, da skal vi få poengene dine. Er du klar? Ja. Her kommer de. Trine Deli Kleve. Jeg beklager, men dette var alt for ustødig for meg. 4. Egor Filipenko. 5. Merete Linjære. 5. Tore Pettersson. Jeg koste meg, jeg. 7. Takk, Tore! Tore er glad i posing. Det ble altså 21 poeng, tror jeg, hvis jeg ikke fikk med meg feil. Det gikk noen ned poeng fra sist. Hva tenker du om det? Det er jo en som skal ryke i kveld. Ja, altså, det ser ut som jeg klarer å levere bedre når jeg liksom har skikkelig vondt i ribbeina, så kanskje det er det som er oppskriften. Ja. Og hvis dere vil ha med Isabel og Benjamin videre til neste uke, så er det bare å stemme på tallet 11. Det gjør dere altså på 26. Så du noen forbedring fra forrige uke? Jeg har jo fulgt med på Snap da. Jeg har sett at du har ligget i planken. Ja. Det er veldig fint. Nei, jeg synes det er forbedring. Det er et eller annet med... Du er flink til å komme deg gjennom trinnene dine. Og nå gikk det litt gærlig her og der, og da ga du rett og slett litt god gammeldags F. Og det er da du begynte å smile. Det var da du begynte å ha det gøy. Jeg vil at du skal gå tilbake på treningen, og så skal du bare begynne å ha det sånn gøy. Det er ikke så viktig, for da blir på en måte den litt sånn stabbingen du har litt grann av. Det blir litt borte når du har litt gøy av det. Men når jeg ser på hele deg, og at du merker at det blir feil, så legger jeg så innmari godt merke til det. Ja. Trine? Altså, nå er det ikke meningen at jeg skal sende folk i kjelleren, som du sa at du følte at du gjorde med den fireren min sist. Men jeg ser jo at det har hjulpet. Det gjør jeg. Ja, og det jeg tenker nå er at det er ok. Ja, og okay, hvis det hjalp, da, så var det jo godt for noe. Og det jeg digger nå er at nå går du inn for det, og jeg ser at Benjamin han pisker deg, for jeg ser det på måten Benjamin danser med deg også nå. Han sparer ikke på kruttet, du får ikke lov å hvile et sekund, og dette liker jeg. Dette må du bare fortsette med. Du, hvordan kjennes det på å få denne tilbakemeldingen, Isabel? Det var altså nå! Nei, jeg ble for glad her. Det er veldig deilig, og dere har jo jobbet hardt. Jeg har jo, altså, det er jo for første gang i historien, så har du lagt ut et bilde hvor det er svett på Instagram. Det ble ikke siste. Nei, det er veldig bra. Og det er noe sånn, en gang sånn at vi skulle gjerne gitt deg poeng, men du må vente litt. Ja, nå skal vi ha en kort reklame. Like a thunder shoulder.
Egor, hva syns du om Isabels versjon av Single Ladies? Forrige uke så løftet deg skikkelig, og jeg syns du fortsetter å gjøre en skikkelig jobb her ute. Jeg ser at du er gira, du leverer, og du har masse fin energi. Og samba er jo kjempevanskelig, så du har fine hoftebevegelser. Det du er innpå litt innimellom, du detter litt bakover. Sånn skjer. Jobb videre med det. Jobb litt med hendene dine, for hendene dine er ofte litt sånn her. Det er det verste jeg vet. Men jeg syns du har blitt så mye bedre. Merete, jeg syns også at du løfter deg, Isabel. Du har liksom begynt å melde deg litt på konkurransen. Veldig veldig mye herlig girl power her. Jeg syns du er mye mer presis. Du er mye mer på. Du står veldig godt i Benjamins armer, for han er en fantastisk partner. Pass også på at du står like godt på egne ben. Det er veldig viktig. Tore? Ja, det her var skikkelig gangster-bitch. Jeg koste meg med det her. Du har en god attitude. Du var slett litt med å skru deg på for meg, så da begynner jeg ofte å kjede meg litt. Og sånn. Nå var energien din på hele veien. Det var en helt ny side. Det er bare å gi en varm og stor applaus til disse gangster-bitches. Her er Isabel, Benjamin og Martine. Bra. Du, dommerne er jo veldig fornøyd. De mener nå har du skrudd deg på her, da. Ja. Hele dansen. Ja. Hvordan tenker du dette her? Nei, men jeg blir nesten grina i det her. Det er lov. Ja. Du, Martine, hvordan har det vært å danse med Isabel og Duka her? Vet du hva, det har vært så gøy. Altså, Isabel er jo bare så herlig. Og vi har hatt det så gøy på treninger, og hun er jo kjempeflink. Takk, det samme. Benjamin, i kveldens siste dans. Tore, hva syns du om denne historien til Isabel? Ja, først vil jeg si bare shame til voksne mennesker som ikke griper inn når de helt tydelig ser at barn ikke har det bra. Takk for at du står fram. Dansmessig, så fint du formidler det. Jeg ser du har jobba med kroppen din. Jeg ser det begynner å komme en god connection i overkroppen og beina dine. Utrolig fint. Du er stram og fin når du legger deg fram. Veldig fint å se. Tusen takk. Trine? Jeg ser en sånn enorm progresjon i det du gjør når du danser. Du har tatt til deg de tingene vi har snakket, og jeg ser at det blir bedre for hver uke. Det du leverte i dag, Isabel, var en veldig veldig fin historie. Og måten som Benjamin laget en nydelig koreografi som dere danset veldig veldig fint sammen, det må dere bare fortsette med. Og fortsett med å jobbe med styrke fra bena hennes, så blir det enda bedre. Isabel, hvordan var det å danse akkurat denne dansen? Det var bare så viktig for meg, for jeg vet at det er så mange barn og unge der ute som trenger å bli sett, og som må tas på alvor. Dette blir jo, du skal få dompengene. Jeg vet ikke, de betyr så mye for deg kanskje akkurat i kveld, men her kommer de. Trine Deli Kleve. 8. Egor Filipenko. 8. Merete Linjære. 7. Tore Pettersson. 9.
Gratulerer, Isabel. Tusen, tusen takk for en veldig, veldig fint øyeblikk. Og gratulerer med at du har fått dine beste poeng i Skal vi danse så langt. Vil dere ha med Isabel og Benjamin videre i konkurransen, så er det bare å stemme på 11-26-400. Eller gå inn på tv2.no. Tusen takk for et rørende øyeblikk, Isabel og Benjamin. Ja, dette her er virkelig en sterk kveld. Alle parene våre har... Princess, now when did you last let your heart decide? A whole new world, a new fantastic point of view. No one can tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. Jasmin og Aladdin. Hvordan var det å være Jasmin? Oh, a dream come true. Ja. Jammen meg veldig lik også. Altså. Egor, hva syns du om Isabel som Jasmin? Jeg tror det. Du elsket å være Jasmin. Ja. Altså, de smilte fra øre til øre. Det var så flott å se. Det er jo masse fin utstråling. Du koser deg, så koser vi oss også. Slowfox er jo en veldig teknisk vanskelig dans, så jeg kunne liksom ha fått litt mer fotarbeid. For du plasserer føttene dine litt for tidlig innimellom, så bevegelsen stopper og hakker innimellom. Men jeg syns du har fin holdning, og du gjør masse fint. Og så har du hatt en veldig fin utvikling så langt. Merete? Nei, det er jo så gøy. For en eventyrlig kveld, for et vakkert bilde. Dette er jo favoritten til min datter, så hun sitter vel rørt her nå. For noen uker siden så tenkte jeg, Isabel, og det er ikke pent å si, men for et latskap, tenkte jeg. Dette går ikke bra. Så du meldte deg på. Du jobber, og jeg ser at dere jobber godt sammen. Du utvikler, det er noen små feilskjær her, men jeg ser at du er i utvikling. Du har mer substans i det du gjør, men du kan ta rommet noe mer. Tore? Ja, nei, jeg er veldig enig i det. Du har vokst på meg også. Jeg føler du har vokst på noe både som danser, men også veldig personlighetsmessig. Det er et eller annet trygt i deg som syns veldig godt i dansen din. At du har landa i deg sjøl. Og det er veldig deilig å se på. Jeg blir fengslet av det. Jeg syns det er veldig fint. Skulle gjerne også sett at du fløyt litt mer over gulvet, men herregud, du har aldri gjort det her før. Det er helt fantastisk. Virkelig. Se på dette bildet, da, dere. Vi gir en stor applaus til Aladdin og Jasmin, Isabel og Benjamin. Yeah.
Benjamin! Isabel, you're on fire! Naila dere den? Jo, ja. Tore, hva syns du? Nei, jeg syns det her, jeg koser meg veldig når jeg ser deg danse. Jeg lurer på om du må kjøre opp litt mer på planken, for du blir litt sånn vaklete for meg i kroppen. Jeg skulle ønske at du sto litt mer sånn på dine egne bein, så det håper jeg, for nå begynner vi å komme så langt. Så nå må vi bare up the game, men herregud for en dans det var. Trine. Altså, for en utvikling. Altså, forrige uke så følte jeg bare, nei. Men vet du hva, nå, altså Benjamin, om du bare tar tak og sier at nå skal du, og kjører over her, og du er bare, vil du være med seg heng på, så funker det. Så funker det. Fordi sånn måten du beveger deg på nå, Isabel, og samtidig så klarer du å stå og få karakteren av tango. Det var stor framgang, altså. Bra jobba! Jeg tenker jo utvikling, og så tenk første gang vi så deg kontra nå, det er jo, altså, det går ikke an å se, det er helt sjukt. Og jeg elsker jo tango, kledde deg så godt, jeg elsker antrekket. Benjamin er jo kjent for å lage kjempevanskelig, for det er dødsvanskelig koreografi, og du leverer så bra. Nei, jeg er imponert, altså, kjempebra jobba. For en fremgang! Dommerne er imponert. Gi en stor og varm applaus til Isabel og Benjamin! Gratulerer, du får utvikling, sier Trine. Ja. Hva tenker du selv? Å, det er så gøy at de ser det, for jeg jobber virkelig så hardt. Åh, ja. Virkelig, og det er ikke så immer i mange uker siden, så fikk du en tiendeplass med 21 poeng. Det har gått oppover siden den gangen. Ja, takk Gud. Og denne uka her, så har du til og med begynt med litt løft igjen. Jaha. Hvorfor det? Jo, fordi altså, i uke 1 så gikk det jo litt galt med mitt ribben. Så man måtte liksom ta det veldig med ro. Men nå er jeg back in the game, så er jeg jo løftet. Ja! Vi skal se hvor mye poeng det blir i kveld. Her kommer poengene. Trine Deli Kleve. Ja, fra 6 forrige uke til 9 dag. Egor Filipenko. Stå på, 9. Merete Linjære. 8. Tore Pettersson. 8. 34 poeng. Det er det beste du har fått så langt i Skal vi danse, Isabel. Gratulerer! Du utvikler deg stadig. Hvordan føles det? Er du spent på kvelden i dag? Ja, jeg er veldig spent, for man vet jo aldri hva som skjer. Nei. Så vi trenger all hjelp vi kan få. Ja. Og det håper jeg dere hjemme hører. Så hvis dere vil stemme på Isabel og Benjamin, så er det bare å stemme på tallet 11 til 26400. Eventuelt gå på tv2.no. 3 gratis stemmer. Bra jobba og ny pers, Isabel og Benjamin. So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't understand. Just how you look and do no one else can. Hva synes du om Isabel og Benjamin som Beyoncé og Jay-Z?
Altså, det er alltid vanskelig å kopiere noen, det må jeg jo si. Du starter bra, Isabel. Du gir av deg selv i første del her. Så mister du det litt når vi kommer litt inne der. Du kommer litt ut av rytmen, du kommer litt ut av hvordan bevegelsene skal være. Så henter du deg greit nok inn igjen, men for meg så var dette her kanskje ikke det beste du har levert. Hva tenker du, Egor? Det er jo heftig bra valg av låta, da. Altså, det er jo en pang-åpning, så jeg elsker det, men jeg er litt enig med Trine. Du, i starten så var du så trygg på deg selv, og du bare brukte kamera, og du bare, men så mistet du litt. Jeg vet ikke om det er noe med Trine, du var ikke helt sikker. Så jeg skulle ønske at du bare fullførte hele veien. Men jeg synes det var dødskult å se på. Dødskult å se på, Isabel. Jeg sier at du mister det litt underveis der. Følte du det sånn selv, eller hva tenker du? Ja, altså, jeg er jo så nervøs. Så dramatisk, vet du. Kan du bare slappe? Skal vi bare danse litt? Jeg kan jo dansen. Ja, ja. Men du, Benjamin, hvordan har det vært å gi fra deg, eller få miste ansvaret, gi fra deg ansvaret til Isabel en uke her? Det har vært en utfordring. Ja. Det hiphop er ikke minst, ikke si det heller, så det har vært virkelig en utfordring denne vekken. Men vi har kost oss. Veldig mye. Ja, og du fikk jo litt sånn kalde føtter med en gang også, gikk det rykter om. Ja, for jeg skulle stå på egne ben uten Benjamin, sant? Det er liksom ikke det jeg er best på. Men jeg nailer det, tror jeg. Ja, tøff er du. Det er det ingen tvil om. Vi skal se hvor mange poeng det blir i kveld. Her kommer dommerne. Trine Deli Kleve. 7. Egor Filipenko. 7. Merete Linjære. 7. Tore Pettersson. 7. Ja, det er 28 poeng, Isabel, men konkurransen den begynner å harne til, og det gjør kanskje dommeren også. Kveldens siste dans. Hvordan var det? Åh, det var så gøy! Ja. Åh, ja, det var så gøy! Gikk det sånn som dere ville, eller? Ja, det følte jeg. Det var sinnssykt gøy. Så god stemning i salen, og konfetti, og damene. Nei, dette var girl power. Det var sånn girl power. Hva synes du, Tore?
Altså, skulle jeg gjort et shownummer, så ville jeg nok heller startet her, ja. Dette synes jeg var kjempemoro. Dere kompliserte hverandre veldig godt. Det var gøy å se at dere fikk så energi av hverandre. Dere gjorde hverandre gode, og dere gjorde hverandre gode sammen med oss som var i publikum og fikk lov å se på. Så dette her synes jeg var ordentlig moro. Hva tenker du, Trine? Ja, hei, altså her også, så jeg koste meg skikkelig, og så likte jeg veldig godt hvordan dere jobbet sammen som en gruppe. Altså, dere ble ikke bare par og par og par. At dere liksom brukte gutta om hverandre. Liksom at dere var et team, det var ikke bare tre par som var satt sammen til å gjøre noe, det likte jeg veldig, veldig godt. Energien var jo helt fantastisk, så dere sammen, altså, så ble dere litt sånn dynamitt, altså. Ja. Ja, dette var en helt annen teamdown, så dere knuste de andre, så godt at dere er for to. Og jeg digget hvordan dere bygde med energien for at dere startet litt der, og så økte det, og så kom fyrverket og sa bare boom! Jeg bare wow! Det var så kjørt, og gutta ikke minst, Jørgen, og Benjamin. Fy fader, dere kliner til! Rått å se! Vi synger som Egor! Woo! Og en stor applaus til Nobody's Angels! Oi, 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 gutta! Du, altså, for en tilbakemelding. Dere knuser de andre. Ja! Tenker dere? Ja, det der var helt fantastisk. Ja. Altså, for en fest, altså. Det er nok syv ny, dere. Her kommer landet, vet du, Bella! Du! Hvordan var dette her for å tilbakemeldinger? Det tenker jeg smakte litt etter å ha vært litt nede i gjørma tidligere i kveld, jenter. Ja, det var en revenge. Ja. Ja. Hvordan har uka vært da? Jeg burde gjøre dette her oftere, synes jeg. Ja, det er jo kjempespennende. Da er det litt viktig å få med seg alle de poengene dere kan. Dere ligger altså i bånd tre etter alle jentene, etter solidansene. Vi skal se hvor mange poeng det blir, for det her kan ting forandre seg. Her kommer poengene. Trine Deli Kleve. Ja, det var revansj, altså. Ni. Egor Filipenko. Jeg går så høyt som ti. Merete Linjære. Ni. Tore Pettersson. Ni. 37 poeng. Altså, dere mose gutta med 13 poeng. Hva tenker dere? Gutta, Kristian, kom her. Hvordan føles dette her? Dere blir knust. Nei, altså, det er jo alltid sånn, de er best i dag, og da er det greit. Men det er veldig kjedelig når gutta også har stått på, da, og at ikke dommerne likte det de gjorde. Ja, sånn er det. Det var jentene som var best. Men hvem gjør det, da? Ja, da. Jeg synes dere gjorde det dritbra. Bra jobba. Og nå skal jeg forklare noe litt viktig, fordi det er sånn at dere...